Gratulerer, Steinjo. Du har vunnet en gratis makeover med Amazing Transformation. Amazing Transformation. People will love you. Unleash your potential. Anything that is possible is possible. I kveldens avsnitt av Amazing Transformation møter vi 29 år gamle Steinjo. Steinjo vil endre sitt utseende og ligne på sitt store idol, actionhelten Sylvester Stallone. Det helt sinnssykt å tenke på at jeg snart kan se ut som Sylvester Stallone. Jeg gleder meg masse. Vår sønn det kjæreste vi har. Vi glad i ham uansett hvordan han ser ut. Vi sendte Steinjo til Amazing Transformations-klinikken for å møte mirakelutøveren Dr. Total. God sometimes makes mistakes. You put me on this earth to correct those mistakes. So if Stein wants to look like Sylvester Stallone, well, let's go to work. We're going to pull the muscle tissue a bit here to give you more crooked mouth. I tillegg til forskjevningen av munnen vil Steinjos nesetipp bli slipt ned, øynbrynene senket, pektoral, muskler og biceps implantert med silikon, blodårene pumpet opp og et digert are svidd inn over brystkassen. Det gjør så vondt. De har fjernet nesetippen min nærlig. Ikke gi opp, Steinjo. Du jo bare halvveis i forvandlingen. Nå må du være sterk. Nå må du tenke Stallone. Steinjo skal nå gjennomgå et beinhardt treningsprogram. Klespesialisten Potetgullmannen sørger for at Steinjo får den riktige looken. Og for å sette prikken over i'en får han til slutt hjelp av en profesjonell talepedagog, selveste Mikael Vapelin, kjent fra storfilmen Teasen. I'm your worst nightmare. Great, but your voice should be deeper. Try again. Du hører så annerledes ut, Steinjo. Det virkelig deg? I morgen kommer jeg hjem. Da skal du se at ikke bare stemmen min som har forandret seg. Familien venter i spenning. De skal nå ønske et nytt medlem velkommen. Han ser helt rå ut. Fy søren, så jævlig fett. Jeg så fornøyd. Hele livet har jeg sett opp til Sylvester Stallone. Nå vil jeg se ham hver gang jeg kikker i speilet.